ser, da dagligvarehandel nummer 8 ute I butikken. Det en svær blekke med bilag og til sammen 52 nydelige sider. Men Stian, hva snakkes denne uka? Skrik. Skrik? Skrik, ja. Skrikmaleriet skal ut på auksjon. Mulig at de får inn 1 milliard ja. Kroner. Og hvorfor skrik? Jeg ikke helt med nå. Nei, Odd Reitan mener at dagligvarehandel kunst på høyt nivå. Ja, det han, ja. Ja, og det også ukas hovedoppslag. Det det. Reitan-gruppen går jo så det griner og gjorde et resultat I fjor på nesten 2 skrik. Altså 2 milliarder kroner. Før skatt på drift. Det kan du lese mer om, men det ikke noen tvil om at Odd Reitan han skikkelig på huk om dagen og sier at 25% det kan nok ligge inn I rekkevidde. I markedsandel. Men vi har mange andre saker, Stian. Det har vi, og det går ikke like bra I ICA Norge. Det var et nytt skuffende år, må man si. Det det verste på I hele karrieren, holdt jeg på å si. Ja, om det det, tør jeg ikke påstå, men det I noen lyspunkter I fjerde kvartal, men totalt sett skuffende. Skuffende, veldig skuffende. Og så har vi et artig intervju med direktør Fletland I Forbrukerrådet. Ja. Hun kan butikk faktisk, selv om mange ikke mener at hun kan dagligvarebransjen, så har hun jobbet I butikk. Ja. Og hun har sin klare favoritt. Det må du lese om. Vi røper ikke hvor det Og Stian, så må vi jo ikke glemme temabilag om barneprodukter. Nei. Les mer om hvordan du kan få mer kroner ut av barnefamiliene, som en veldig attraktiv kundegruppe for enhver butikk. Ja. Kjære se, da det bare å ønske dere kjempegod lesing. Og for de som ikke har abonnement, Stian, hvis de der ute. Da har jeg et godt tips. Du har nå muligheten til å gi et gratis abonnement for 2 måneder til en venn eller kollega. Ring tonen.